Velkommen hit. Jeg heter Mai Brox. Jeg bor i fantastiske Aremark i Østfold. Som dere kanskje hører av dialekten, så kommer jeg egentlig fra Finnmark. Men bor da nå i Østfold. Denne kanalen her, det mitt lille hjørne av YouTube, hvor jeg viser mine kreative ting, mine kreative sider. Nå om dagen så går det veldig mye i garn, fiber, altså spinning og strikking, og så går det litt i veving. Så det det dere vil få på å se litt sånn senere. Dere finner meg som Mai Brox, dere har jo funnet meg her på YouTube da, men dere finner meg også på Instagram som Mai Brox. Jeg har da 4 hunder, så det kan være at dere hører litt av lyder fra dem. Så hvis dere hører litt merkelige lyder, sånn som akkurat var nå, så det bare hundene mine. Nå det 2 måneder siden forrige podd, og det fordi at det har vært så mye å gjøre. Jeg har vært med på så mye rart, og da har energien til å podde vært redusert etterpå. Jeg kronisk syk, så det vil da si at jeg har visse begrensninger, eller må ta litt hensyn til meg i min hverdag. Og da dessverre det sånn at podden og videoen og sånne ting, selv om jeg synes det veldig morsomt, da havner det litt i bakleksa. Men nå jeg en her, så da skal jeg bare stupe inn i det og snakke om høna i rommet. Det her da en emotional support kikke som jeg har strikket. Den designet av, skal vi se, hun heter Annette Corsino. Høna mi veier 471 gram, men da det 151 gram med handspunnet garn. Så når jeg spinner garn, så får jeg ofte litt sånne rester på en spole. De restene nøster det opp da, og tvinner med seg selv, og lager sånne små ullnøster av det. Og den høne her da fra sånne ting. Så det grønne her, det resten fra en julekalender som jeg kjøpte fra Ullevei, altså julekalenderen 2023. Kjøpte jeg grønt fiber, som en ullkalender som jeg spent opp, og så har jeg da brukte garnet til både til Vertices Unite Shawl og til andre ting, og så igjen da litt rest av det. Det hvite her, det bare vanlig norsk hvit sau som jeg har kjøpt ull ifra en nabo. Så har jeg vasket og karret og spunnet det opp, så det har jeg ganske mye av. Alt det som her, det gaven som jeg fikk ifra Norsk Fiber også. Og spinne på forbund, bare meldte meg inn der. Det veldig fint garn, veldig sånn spettet og litt sånn udefinerbar i fargene egentlig. Men det funket veldig fint i en liten høna. Det eneste som ikke er handspinne garn av meg, det da nebbe, som gul rest ifra, eller som Viking sportslag. Og den kammen noe akrylgarn som hadde liggende. Så jeg har ikke veldig mye rødt garn. For rødt liksom ikke en farge som jeg bruker så mye. Men i hvert fall, det var utrolig morsom å strikke den der løpet av 2 dager. Så har jeg fylt den med rester
av saueull. Når jeg kaler, så blir det en del avfall, eller så små tutter og ting som jeg ikke kan bruke til garn, det tar jeg vare på. Kaster jo ingenting. Sånn at jeg tar vare på det, så bruker jeg det som støffing. Derfor så er det da ganske mye støffing i det. Så skar jeg ut en pappplate som var like stor som undersiden, som gjør da at den står stødig. Det sto ikke i mønstret, men det er en ting som jeg valgte å gjøre. Sånn at den faktisk står bedre. Så da har jeg liksom laget en høna, hele høna. Den er ganske stor, og den er da ment som for å være en sånn kosehøne. Ja, så det var da Emotional Support Chicken ifra Anette, hva jeg sa for noe, husker jo ikke, vet du, Anette Cosino. Du finner mønstre på Ravelry. Ja, så da kan jeg sette, legge den høna ned. I fanget mitt her da, så fikk jeg en av mine små hunder. Dette er da Ask. Ja, han er mitt lille fangebarn. Hunden min. Ja. Så, ja, det var den høna. Birk? Nei, ikke ta høna til mor. Det har jeg aldri først sagt. Det var veldig rart å si. Jeg må bare berge høna mi, fordi at nå stal faktisk en av hundene mine. Høna. Ja, så høna er da berget. Så, men jeg tror ikke at jeg kan legge henne på gulvet. Jeg må kanskje ha henne sånn, ja, nært meg her. Ja. Det var høna Emotional Support Chicken da. Så det neste ut er, jeg har lyst til å vise dere, det er fingerløse handsker. Denne heter Jack Lanterns, nei, Jack's Laments fingerløse glow, nei, mittens. Jack Lantern, herregud da, en mulig, Jack's Lament fingerless mittens, der. Jack's Lament fingerless mittens. Det er håpløst å si. Ja, det er da mine Halloween handsker, eller våtta da. Så her ser man da Jack Lantern oppi der, og så ser man Ugge Buggy her. Og her er da kirkegården, og her er da porten inn til Christmas eller Halloweenland. For dem som da kjenner til filmen Nightmare Before Christmas. Inni så har vi da de ungene. Og det er litt artig, for de ansiktene her er jo faktisk ikke lik. De er forskjellige, så det er veldig morsomt. Strikka dem i milde kolori. I det her lilla her med glitter, så med litt sånn fargeskift, så nesten lilla fargen skifter ikke så mye, men det er litt skift i det. Den hvite fargen, skal vi se, må vi hente, ha litt hjelp ifra ut av pennen min, en liten note der. Der lager jeg liksom all info og sånne ting. Ja, det hvite garnet, det var da Silly Socks Disco ifra Hobby, som skal være litt sånn, den skal lyse opp under UV-lys. Nå gikk jeg veldig mye på noen diskotek lenger, så sagt at det vil nok ikke skje med meg, men kanskje at jeg vil reagere likevel i mørkene, sånn, kanskje at jeg er litt mer synlig når jeg går med hundene i munnen i mørkene. Det okay. Var i hvert fall veldig morsomt å strikke. Det skjer jo noe hele tiden, så du må jo merke av hver eneste linje. Så du må jo følge med. Så ja. Det er ikke at tommelen skiller lenger enn det den skulle være. Ja.
Mønstre. Jeg har jo denne boka med meg. Mønstre finner du i den boka her, som heter Tim Burton's Nightmare Before Christmas. Designeren her heter Tennis Gray. Så det er jo da en bok til rykteren her, så den kan jeg legge inn i samstrykken til ren perlestrykk, altså Line Merete. Nå er jeg ikke veldig flink til å være med på samstrykka, men hvis at det går igjen når jeg liksom da har fullført noe, så kan jeg putte inn der, hvis jeg tilfelligvis kommer på det. Som ofte så husker jeg ikke det for lang tid etterpå, da føler jeg liksom ikke at jeg kan putte det inn veldig lenge etterpå. Men det er noe så. En altså, som jeg synes er litt dumt, er dette her litt lang, for når du har klokke under, eller jeg har jo en Fitbit da. Ja. Sånn. Det var dem. Jeg synes den ble kjempekul. Så den har jeg gått med da, eller skulle gått med liksom hele oktober, men når det var så varmt, når det er liksom 14 varmegrader ute, så går det jo ikke med vått da på meg. Men noen ganger så har jeg jo da likevel hatt den på meg, liksom om kvelden og sånt. Så det var liksom første, eller den andre tingen ut da. Etter høna. Nå har jeg glemt å si hva jeg har på meg. Den jeg har på meg her, det er Sommerella, designet av Lene Holme Samse. Kaller seg for Lenit. Strikket i garn fra garnfeene. Det garnet, eller fargen heter Grønnskåling. Den heter. Det har litt sånn glitter i seg. Det ser man ikke på kamera. Kamera har fanget selv noe sånt. Det gir veldig mørkt garn, men ikke ellers. Veldig morsom å strikke. Det kjempegøy. Og passform pass blir litt bedre etter hvert som jeg bruker den. Den drar seg litt oppover på bare halsen. Så jeg må liksom ta raden av og til litt ned. Hvis ikke så havner jeg liksom sånn oppi. Å holde på å kvele meg. Føles jo som den er på vranga. Men når jeg bare får gått litt det, så har den faktisk litt bedre. Så ja. I hvert fall Sommerella av Lene Holme Samse. Sånn. Det var hva jeg hadde på meg. Hvis jeg har sagt det tidligere, så var det ikke bare unnskylde det, fordi at jeg har måttet gjort flere opptak. Ja. Så hvis jeg roter litt, så er det derfor. Ja. Neste ut, som jeg har strikket på, er da Helle Ristningsvotta. Som er designet av Grete Amanda Isaksen har da designet denne her for museet i Alta. Så her er da hele ristningsvottene med rein og menneske. Strikka i Røyma Finull. Fargen 0484 brun melert og 0403 på pinne nummer 3. Prøvde først på 2,5, men det ble veldig smått. Ja, så da tar jeg på pin nummer 3, så da er det tommelen, innsida, og så er det da yttersida. Den er kjempefine.
vet ikke helt hva jeg skal gjøre med dem riktig enda, om det skal bli en gave. Tror kanskje det, for det er, jeg mangler fortsatt ideer til noen julegaver, så da skal de her ligge litt på vent, så får vi se om det, om den blir gave. Og så har jeg strikket til meg selv, jeg har en lukka, for dem som ikke vet hva det er en samisk poncho. Og den er litt sånn åpen i halsen, og da jeg har slikket meg tidligere en annen ganske tjukk hals, men den er veldig, veldig tjukk, og jeg blir så varm. Så da hadde jeg lyst på noe som er litt, litt lettere, men som fortsatt da er varmt. Så hadde jeg 100% angora, som jeg kjøpte ferdigspunnet som garn fra Annas Angora, Vigdis gårder. Fantastisk, fantastisk garn, som jeg da har strikket noen pulsvanter i tidligere. Så nå har jeg strikket meg en hals i det også, til å ha under den lukkaen min. Designet er rett og slett bare mitt eget. Det er rett og slett bare et begynnelsen på en sånn trekantet sjal, hvor du begynner nede, så utvider du, og så har jeg bare tatt dem sammen, eller lagt opp litt flere masker. Da så tok jeg dem sammen, så strikker jeg bare vanlig ribb oppe. Så det er en helt enkel hals i 100% angora. Så den er lett. Men samtidig så er den jo veldig varm, fordi at angora er jo veldig, veldig varmt. Og så puser den seg litt annet, så det er litt mykt og deilig. Så den strikker jeg da til meg selv. Ifra tidligere så hadde jeg liggende da, to karreflak, eller sånn karreruller, ifra Annas Angora, med noe blått fiber, som da, altså Angora blandet med litt norsk, eller farget norsk hvitsau. Så da har jeg strikket, eller da har jeg først altså spunnet opp den fiberen der. Og så har jeg strikket lue. Rett og slett strikket bare viken lue fra Petit Knit. Jeg synes den er veldig enkel og grei. Men nå har jeg litt kortere brettekant enn det mønstret egentlig sier. Og etter hvert som denne brukes, så vil jo den også fløffe seg opp. Liksom, har vi noen bra ord for det? Ja. Den vil da bli veldig fluffy og fin etter hvert. Nå hadde jeg i utgangspunktet tenkt til en av guttene mine. Men så, og så spurte han det om han trengte ny lue, og så ville han ikke ha lue hvis ikke han hadde det. Det er leksis der, og det fikk han jo da i fjor. Så han ville egentlig ikke ha ny lue. Så da var det ok. Men det er greit, jeg kan bruke den selv, eller så kan det bare ligge i kassa. Ask, nå står du litt sånn, jeg mener, kan du... Så da, ja, du må, kan du gå ned igjen. Oi, jeg har latt vannet midt i gulvet. Beklager det. Ja, så da, hals i angora, 100% av angora, designet av meg, med en vikenlue fra Petit Knit, som også da er angora. Her er jo da å strikke. Jeg tenker vi begynner med det minste først også. Øker vi etter hvert. Bare ta meg litt sånn vann, jeg håper dere også har noe å drikke på. Siden at jeg nå da ikke har laget videoer på to måneder, så har det jo lidd en del. Så det kan være at denne videoen blir litt lang, men jeg skal prøve å ikke dra ting ut og
prater alt for mye tull. Neste ut er da et par sokker, sånne regnbue sokker som jeg har laget før. Jeg elsker denne her. Det garnet her, det er Aurora fra Vikinggarn, som er supervors, eller supersokkemaskin vors. Altså, det er jo supervors ull. Så den her er da i en størrelse, eller en liten størrelse, 35-37. Så jeg synes det var veldig søt. De har da etterpå hell, og hellene er ikke lik. Ellers så fikk jeg dem jo da ganske lik. Det Aurora-garnet er jo da sjølrypende, så jeg begynner rett og slett bare her nede, så stikker jeg oppover, så det rykker jeg inn en tråd til hell, og så lager jeg etterpå her etterpå. Aurora-garnet, jeg skal se, det her er da farge nummer 635, heter det her. Der har jeg flere nøster til. Jeg synes det er så morsomt. Så det er da et par regnbuesokker. Ferdig. Har et par sokker til ferdig. Det når Jorunns garn la ned i Moss, så er det da så åpna noen andre opp. Så der i samme lokalene har det garnsjappa åpnet opp. Og hun har, nå tror jeg må pause når veggur ringer. Ja, vi har et gammelt veggur, og det ringer da hver hele og halve time. Hver halve time da er det bare én pøpplinger, så det er liksom ikke så ille, men både 11 og 12, da kan det ta litt tid. Og, ja. I hvert fall da garnsjappa som ligger på Kraftfoss i Moss har veldig masse spennende sokkegarn. Både tynne og tykke, og der har hun også en type som jeg ikke har hørt eller testet før, som heter Bumblebee Printy. Her er da supervors. Det her er farge nummer 3018 Bumblebee. Så den, jeg har fått litt fluff ifra den der, eller ja, ifra den halsen inn i nesa. Det er også sånn her rypende skarn. Hellen hører jo da ikke med der. Hellen fant jeg en annen brunrest. Det er faktisk en, eller resten av en sånn tenselragge ifra Jerbo. Så da lagde jeg mørkebrune heller på dem her. Det var mannen som kom inn og gikk ned. Ja. Det her er da størrelse 38-40, så det er liksom hakket større enn det med regnbuesokka. Så det må da bli til noen andre her i huset. Men sokka vil de bestandig ha seg alle sammen, så jeg greier liksom aldri å lage nok sokka. Så det var da sokkepar nummer to. Så i høst så har jeg elsket å strikke på denne genseren her, som jeg skal vise nå, som heter da Autumn Alpine fra Bolen Knitworks, som er, det er ikke en rød Maori, skal vi se. Jeg tror vi finner den her i. Nei, selvfølgelig hadde jeg da Bowler Knitwork bare, ja. Ja, er det i hvert fall da som har det designet denne her, Autumn Alpine. Her har jeg strikket den da i Finull og en fargeskiftende fra Hobby. Så den fargeskiftende her, det er det Hobby Universe. Og så er det Røyma Finull, den mørkebrune. Så her er da min høstgenser, Autumn Alpine. Skal vi se, jeg tror jeg får, jeg tror jeg kommer lenger bakover.
den sånn. Jeg synes den ble råfin. Den har så kule, den har sånn kult sånn mønster der oppe. Og så er jo det mønstret nede her er jo så pent. Så det her ble så kult. Og så har den en sånn litt sånn annerledes ribbekant nede også med det fargeskiftet av disse garn, eller den andre fargen din da, den der. Den her er da inspirert av hun Bente i Safransaks, for jeg så hun hadde, hun lagde en, jeg trodde hennes hovedfarge var vel mørkeblå eller svart, altså i hvert fall en veldig, veldig mørk bunn. Og så hadde hun en lys, jeg mener det var rosa, som garn som mønstre, litt sånn fargeskiftende sted også. Og det jeg synes jeg var så fint, jeg synes genseren hennes var så nydelig. Så da ville jeg liksom kopiere ideen, for det å strikke mønstre i fargeskiftende garn, det er jo så kult! Så artig! Den her strikket da, jeg begynte i XL, fordi det var det som det skulle være ifølge målet min. Så skal du være litt, altså være ganske mange centimeter begge sitt vidde. Så når jeg la liksom dem inn, så skulle jeg legge opp til XL. Så det gjorde jeg. Når jeg kom ned der, så jeg jo at det var jo himla digert da. Så da gikk jeg faktisk ned til large på resten av bolen. Så har jeg liksom felt inn under, eller etter at jeg liksom koblet armene, eller ja, delt hele armene og sånt da. Her så begynner det opp, og så sikrer jeg nedover. Ja. Så den er jo veldig vid, og den også, som denne her, kravler seg oppover i halsen. Ikke bare kravler seg opp i halsen, men den halskanten, brette seg litt sånn innover når jeg sitter med den på. Så nå kan det være at den blir litt bedre etter hvert som jeg bruker. Eller nå har jeg brukt den veldig mye etter at det var ferdig. Så mye at jeg faktisk har begynt å nuppe liksom på armene og sånt. Ja. Så men likevel, ja, så jeg vet ikke om den bøyer seg kanten sånn, rett og slett fordi at den er for stor. Hvertfall sitter den ikke bra, men så kravler den opp. Altså, den her har jo for høy høyninger i nakken, så den burde jo sitte bra med tanke på det at den faktisk har for høyninger bak. Det går ganske mange også, det er noen centimeter i forskjell her mellom front og bakstykket. Så er det vel kanskje bare jeg da som ikke kan gå med sånne runde gassrandskjorter, jeg vet ikke. Har jo ikke rykket veldig, veldig lenge, så jeg har veldig mye å lære. Jeg er jo fortsatt en nybegynner. Ja. Så, ja. Jeg vet ikke mer hva jeg skal si. Jeg elsker stoffet. Finull er veldig, veldig deilig. Og så elsker jeg mønstre, men så kravler det seg litt opp i halsen, som ikke er så bra. Og så er den jo himla varm. At noe som er så lett, altså finull, er veldig lett, veldig tynt garn, kan være så varmt. Det, ja. Det lover godt da til vinteren. Så hittil så har jeg hatt den rett og slett som en ytterjakke, altså ytterjegenser, selv om det er veldig tynn. Tynt garn. Finulla, skal vi se hvilken nummer. Det er nummer 422, den her er mørke brune. Og det her var jo da Universe fra Hobby i farge nummer 12. Som er sånn høstfarge. Veldig løst til å strikke en til. Da tror jeg at jeg skal legge opp bare medium, og så gjør det samme med en annen fargeskiftende farge her, og
lage sånn en kanskje til våren. Ja, for det her var så gøy, og jeg elsker å strikke mønster, slik har jeg oppdaget. Så det var veldig artig. Så det skal jeg lide å gjøre igjen, og har så lyst til å lage akkurat makene en gang til, bare andre farger. Det blir jeg kanskje å gjøre på et eller annet tidspunkt. Nå har jeg litt vanske med å gjøre ting to ganger. Hjernen min er litt sånn, når jeg har gjort en ting en gang, så har jeg gjort det, og da er jeg ferdig med det. Jeg har greid omstille hjernen til at når jeg lager sokker, så er jeg ikke ferdig når jeg har laget en. Jeg må faktisk lage to for å bli ferdig. Så det har jeg begynt å hjelpe på. Men det å strikke like den genser nummer to etter at jeg har gjort det en gang, det kjenner jeg på. Det er litt vanskeligere. Jeg strikket to bålgensere i fjor til jul. En til mannen min, og en til en kamerat av han. Og nå da, så ønsker datteren seg likedan genser til jul, som hun fikk da til bursdagsgave. Den skal vi sette på. Jeg kjenner det går saktere da. Derfor så har jeg masse sånne små til ting imellom. Men noe annet som er ganske stor sak, siden med tingene her, de blir bare større og større. Jeg fikk kjøpt platelopi billig på et marked ute i Ørje. Så og siden at jeg da ikke har testet ut sånn her uspunnet garn før, så kjøpte jeg den ene som er lapa, eller kaka. Og tenkte at det her må jeg teste ut, men jeg får jo ikke lagt veldig mye med en kake, så da kjøpte jeg meg tre til. Og tenkte at nå har jeg i hvert fall nok til en liten jakke eller sånt. Og det hadde jeg jo virkelig, det er jo så dødrøyt. Jeg har da strikket meg Ellens enkle jakke, designet av Gjellrosa design og girly. Og jeg har strikket den da i palatlopi, gul og brun. Jeg kan si fargen etterpå. Men jeg har satt på litt sånne, satt på fire sånne små hektinger. Jeg vet ikke om det går an om dere ser det. Ja, i hvert fall fire små hektinger, sånn at jeg kan lukke den oppe. Men så er den allikevel liksom åpen sånn videre nedover da. Den er ganske lang. Så den går ned for rumpa da. Det har også hatt som ytterjakke. For det er jo da ren ull, og platelopet er jo også himla varmt. Så det har vært så deilig. Og siden at den går litt sånn ned for rumpa, så er det godt når du har sett deg inn i en kald bil, sånn som på kveldene eller om morgenen da. Jeg tilbringer veldig mye tid i bil. Så da har denne vært fantastisk. Veldig morsom konstruksjon, hvor du begynner oppe på skuldrene. Og så vet jeg ikke om det er det her som heter salskulder. Ja, veldig vanskelig å vise i så mørkt garn. hvor du i hvert fall da begynner med skuldrene først, og så strikker du... ja, litt sånn. Ja, nei, dere må heller kjøpe mønstre. I hvert fall da, så er det en konstruksjon som ikke jeg har vært borte i før. Hvor du begynner med skuldrene. Og så legger du opp til jakka etterpå. Anbefales. Lett og greit å forstå mønstret. Og det er masse fine bilder. Først når jeg lastet denne, så tror jeg hele greiene var på 16 sider. Og det ble sånn, herregud, mønster på så mange sider. Men så jeg det at halvparten var jo da bilder ifra testrykkerne. Så da roer jeg meg. Så det er jo faktisk da ikke 16 sider mønster, ja, heldigvis.
Selv om at jeg liker å få ting inn med til seg, så tenkte jeg det var kanskje litt drøyt. Ja, så jeg kjøpte en plate av den gule, og det er en plate av den her brune. Nei, jeg hadde tre av den brune, en av den gule. Jeg har fortsatt ganske mye igjen av den brune. Så selvfølgelig, ja, det var ikke meningen å knitre. Men så har vi fortsatt en halv sånn kake med den gule. Selv om at jeg da har brukt ganske mye av den nede, så det er jo da kanten opp, og så har jeg jo ganske lange armer. Jeg har jo da laget dobbelt så langt som det nok skulle være. Og så har jeg veldig lang felt nede. Fortsatt så har jeg ikke brukt halve av den kaka. Så platelope koster, eller kan oppfattes og føles som dyr når du først kjøper den. Kjøper per kake, men du får veldig mange meter i den. Den fargen jeg har brukt, må vi hente frem pennen igjen, det er da farge nummer 1224 som er oker, og så er det 1032 som er sjokolade. Så jeg hadde 100 gram av okeren og 300 av sjokoladen. Åh, helt fantastisk, jeg elsker det. Det plategarnet, og jeg er jo veldig spent på, sånn som jeg sa, så har jeg ikke strikket det før, så har jeg hørt så mange som synes at det er så vanskelig at det rives av så lett. Men det synes jeg hadde ingen ønsker med det. Jeg satt jo hele hjernen da på bordet, og så satt jeg bare og drog av etter hvert som strikket. Og det slites av noen ganger, men jeg synes egentlig ikke at det var så ille. Og så elsker jeg jo det stoffet den gir etterpå. Det er så lett, men så varmt, og ja, helt fantastisk. Så hvis du ikke har testet ut sånn uspunnen garn, altså platelopi eller forgarn fra Hildesvåg og sånt, så anbefaler jeg i hvert fall å teste ut og se om det kanskje kan være noe for deg. Neste ut, den største tingen, det er da igjen et mønster fra Lene Holmes-Samsø, som er Chunky Dahlia. Chunky Dahlia er egentlig en genser. Du får vel sommerdahlia, eller ja, den tynne utgaven, men det her er da så vinter, ganske tjukk genser utgaven, mønstret. Så da strikket jeg den, og så fordi jeg hadde ganske mye fritidsgarn igjen. Nei, ikke fritidsgarn. Naturgarn fra Gjesdal. Etter sparkjøp hadde salg, og så tenkte jeg at da kan jeg liksom kjøpe en hel pose med sånn her den her typen tjukt ullgarn. Så da gjorde jeg det. Jeg trodde det var, en pose var 10 nøster. Da kom jeg og så at en pose var 20 nøster. Så da hadde jeg jo litt. Så da strikket jeg en genser sånn først, og så hadde jeg fortsatt masse igjen. Så da tenkte jeg at da kan jeg lage det er ikke noe annet av det. Så det her er da egentlig en reste garns kjole, for det er sikkert ikke genser, jeg har sikkert kjole. Så da begynner, se her oppe, den Chunky Dahlia har jo sånne berlamønster, som du ser der. Den fargen her er skogsgrønn, 916, som da var naturgarn fra Gjesdal. Veldig rolig, fin, sånn mørkegrønn farge. Så det er da genseren, og så strikket jeg på. Og så felt jeg litt inn
sånn da i midjen. Skal vi se. Og så lager den en liten ribbekant her, sånn at den sitter litt bedre sånn rundt magen og svinger seg litt inn. Og så strikker jeg videre, bytter på da til, eller ja, bytter farge. Eller ja, jeg gikk jo da til å være tom for den grønne, og så hadde jeg veldig masse svart igjen. Også, eller koksgrå er det her. Den andre er fargen 9903 koksgrå. Så strikker jeg skjørte på. Så det er da en kjole. Så jeg strikker Chunkidalia kjole. Jeg viser den. Ja. Den sitter så godt på. Den er så fin. Dette er da en gave til noen som betyr mye for meg. Så ja. Litt støv. Sånn palp. Så det var helt fantastisk, og den er i hvert fall varm og god, så da håper jeg at hun som får den kjolen her da blir varm. Ja, nå er det 100% ull, og det er 100% tjukt ull. Så da satser vi på at hun går en varm vinter i møte når hun da får denne her til jul. Ja, så legger den ned sånn. Da går vi gjennom alt som jeg har strikket ferdig. Jeg må bare ta meg litt vann. Kjatter jo sånn at man blir jo helt tørre i kjeften. Ja, jeg har jo da ikke hatt tid til å lage video, fordi jeg har vært på forskjellige ting. Her er det noen som ringer meg? Jeg må se hva jeg gjør med det. Vet litt. Sånn. Da er jeg tilbake etter at vi leier av ruttet av en telefon. Ja, jeg var jo ferdig med å vise hva jeg har slik ferdig. Og så begynte jeg liksom å si litt om at jeg har jo ikke vært på eller hadde postet video på som sagt av 2 måneder. Det er fordi at jeg har vært på så mye annet rart. Jeg har vært på podtreff sørafor hos Inger Johanne og Terje ute i Råde. Så det var veldig koselig. Jeg skal ikke si så veldig mye om det. Vi har bare lyst til å vise litt hva jeg vant fordi at jeg tok jo lodd. Og så kjøpte jeg noe. Skal se, først det jeg kjøpte. Jeg kjøpte noen maskestoppere og litt sånn små ting hos Terje. Men så kjøpte jeg en prosjektveske som Inge Johanne har sydd. Synes jeg var så morsom. Så her står det da, I like big balls. Og så bildet av garnnøste da. Men jeg synes det var så morsom. Så er det med sånn dråstring. Den synes jeg var så morsom, så den måtte jeg jo da kjøpe. Så den er sydd ut av Inger Johanne, som da har, eller i halvparten av podden, bare en maske til. Så den som er en fantastisk podd, som jeg er sikker på at fleste partene allerede følger. Men hvis ikke, så må dere sjekke ut bare en maske til. Ja. Og det var, der var, møttes jo masse, eller mange poddere da fra hele Sør-Norge. Ja, så koselig å møte, og folk er jo like hyggelige i virkeligheten som på skjermen. Så det er alltid veldig hyggelig å møte folk og andre poddere. Nå er jo ikke jeg, altså jeg er for så vidt sosial av meg, men jeg synes det er veldig vanskelig å komme inn når folk allerede snakker eller har liksom et ballerte gruppe. Så jeg er ikke den som mingler mest og som bytter og går rundt og snakker med alle sammen.
Sånn er jeg liksom bare ikke, også fordi at jeg synes det er litt sånn uhøflig å bryte inn i andre samtaler. Så på sånne her ting så får jeg liksom ikke snakket med alle. Men jeg forsøker i hvert fall å si hei til alle. Ja. Men det er bare litt meg. Men jeg skulle gjerne ha snakket mer med alle sammen som var der, både der og på andre ting når jeg har treffet folk. Så hadde det vært gøy å snakke mer med alle sammen, men det får jeg, ja, det rekte ikke, og får det ikke helt til. Men i hvert fall så er det veldig, veldig koselig når jeg er ferdig på sånne ting. Og så er det så rart når man møter andre poddere, så føler man at man liksom kjenner dem. Selv om man kanskje ikke har møtt dem før. Og det er veldig rart. Og sånn er det vel kanskje da med veldig mange av dere ser oss. At dere føler at dere kjenner oss på dere. Selv om dere kanskje ikke har møtt oss. Men det gjør også at man snakker veldig lett og ledig. Fordi at det er jo som å møte gamle venner. Bare det at det her er da nye venner. Som man ikke er kjent med helt enda. Ja. I hvert fall, når vi da var hos Inge, Johanne og Terje og Therese, da hun er jo da med i Bare Maske til. Det er jo dem som arrangerer henne her da, i lag. Det må jeg huske på å nevne hun også, for hun gjør også en flott jobb. Så hadde vi jo da, der var den uten hold. Så var det jo loddsalg, så da kjøpte jeg lodd. Og i år så vant jeg jo da ikke like mye som i fjor, og det synes jeg egentlig var veldig bra, at noen andre kunne vinne. Og så har jeg jo oppdaget at det er veldig viktig at Anna-Mai Lene i hvert fall vinner. For dere som ikke kjenner til Anna-Mai Lene, så har hun YouTube-kanalen. Det er Rikke og Fjas med Anna-Mai Lene. Det burde dere også sjekke ut. Fantastisk morsom dama. Men litt så, altså konkurranseinstinktet er velutviklet hos henne, for å si det sånn. Og det er litt viktig at hun vinner, så det var bra. Men vi andre vant vi også. Så det som jeg vant er en sånn søt pose fra Inspirerende Hobby. Så vant jeg første servietta, hvor det står husarbeid er for dem som ikke kan rykke. Passer perfekt her. Og så bruker vi veldig mye servietta. Og så et nøste med fjære, som er det nye sokkegarnet fra Hillesvåg. Dette er da fargen antrasitt. Som er litt sånn, ja, dere ser jo mørkegrå, koksgrå kanskje. Den er ikke helt svart, men veldig, veldig, veldig mørk. Så jeg har da bestilt meg mer av den her, så jeg har to farger til. Jeg har lys lavendel og så rosa sløyfe fargen, som er da i rosa. Så jeg kjøpte flere hespe av den rosa også der. Og da går jo en del av inntektet til rosa sløyfe. Rosa sløyfe er jo da også en aksjon som da går i hele oktober, som der man samler inn penger til rosa sløyfe. Nå har ikke jeg fått lagt ting inn i samsamsrykken til frøken K, men jeg har donert penger. Jeg har kjøpt noen mønster, jeg har kjøpt litt garn, jeg har kjøpt sånne maskestopper og litt sånne ting fra lykkebeling. Så har jeg i hvert fall, og så har jeg kjøpt rosa fiber, og så har jeg spunnet det, skal vise dere etterpå. Jeg har lagt opp til rosa, har ikke fått lagt noe inn i samsamestørykket, men det er ikke viktig. Det viktigste er at man faktisk bidrar. Så jeg har da både donert peng og kjøpt mønster, og jeg har kjøpt ting til hvor inntekten går til rosa sjøløyfe. Og så med i denne gevinstposen min da, hvis jeg setter den på andre siden kanskje.
ble sett med seg med den garn i handen. Så var det en sånn liten pose med garn som er så søtt. Her er det en sånn maskemarkør. Med sånn kule med blomster inni kula. Så den er litt vanskelig å vise. Det blir så smått. Og så er det jo gjenskinn. Og så viser det ikke jeg bak der. Ja, i hvert fall en sånn. Og så fikk jeg en rykkefisk. Som, jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Den der. Som har sånn blå glitter inni. Den var nydelig. Se så flott. Er så skjønn. Ja, så den råfin. Og så til sist. Nei, det var to. Skal vi se. Hvis jeg heller ut av denne her først. Så. Jeg legger ting tilbake i posen etterpå. Notatte. Tre faktisk sånne maskemarkører til. En er da en liten blomst. En liten blomst der. Og så er det en fugl. Sånn hummingbird. Det er på engelsk. Husker jeg ikke det norske navnet på det. Hva hummingbird er det på norsk? I hvert fall verdens minste fugl, som jeg har skjønt. Kryknekus, den er en liten bie. Og så er det en fjær. Så, det var koselig. Denne kulen her, de er jo helt fantastiske. Så da, garn. Sokkegarn. Fantastisk. Faktisk så tenkte jeg, så kom jeg på en. Nå, jeg har jo den her, så har jeg rosa, så jeg kan bruke det til julevotten som Jorid Lindvik lager kalender på, og på Facebook. Hvis dere lurer mer på det, så er det bare å spørre, så skal jeg finne linker, så kan jeg poste det. Men ja, det var i hvert fall det jeg da vant tilbake og kjøpte. På podterapeut øra før hos Inge Johanne og Terje og Therese. Så hver helg så er det jo noen type marked da. Så det var da både sånn fiberfestival i Pås, men det fortalte han vel om i forrige video, tror jeg. Men så var det da Follospinn, som da var også arrangert da i slutten av september 28, tror jeg det var. Som ble arrangert ut av Nina og Julie. Nina har også på podkassen den la det tro. Det er også en podkast som er verdt å følge. Nina er kjempefestlig. Så herlig med menneske, og hun stikker så mye forlott. Og så har hun begynt å spinne. Og det er jo kjempegøy. I hvert fall da hun og jeg som heter Julie arrangerte da Follospinn 2024. Og selvfølgelig måtte jeg være med der. Så da var det bare å ta toget utover til Kolbotn. Så hadde jeg en hel dag sammen med andre spinnere, og der møtte jeg også flere podcastere. Så gøy at flere faktisk da begynt med denne hobbyen, så artig. Der kjøpte jeg jo da en del fiber, selvfølgelig gøylig, jeg kan ikke la være. Hos han Bjørn i stolen Rik, han var der. Jeg skal vise noe av det etterpå, fordi at jeg har faktisk da sabben opp noe rosa fiber som jeg kjøpte av han, som da holder på å rykke med nå.
Når vi kom dit, så fikk vi også to sånne goodiebags. Den første var da med to typer hvit søvul. Så jeg kan ikke vise dere den posen der, fordi at jeg har den ene dotten har jeg faktisk da gitt bort, og den andre har jeg begynt å begynne på litt handtegn for å vise noen andre. Så det kan jeg ikke vise. Men jeg kan vise den andre som jeg fikk da, goodiebaggen her da, som er gitt ifra stulens Erik, som han da har laget til Follospill 2024. Så det her er da merino glitter og blueface lester. Lager det her litt lyd, da skulle jeg vel kanskje egentlig vært litt smart å åpne på forhånd. I den posen der, så fikk vi to godterier. Man skulle se det. Så fantastisk fin fargerik fiber med glitter i. Så den fargen som jeg fikk, altså det vi fikk forskjellige farger, tror jeg i hvert fall. Mine da, rød og grå og med litt gult i og glitter. Så en sånn liten dot med sånn, og så en litt større dot med svart. Så hvis man har spinnet en tråd med den, og en tråd med den, så kan man holde dem i lag. Så hvis man skal lage to tråd, man kan også spinne to av den her, fordi at jeg tror det her er så mye. Så du kan spinne to tråd av den og en av den, og så legger du dem sammen, så har du tre tråd, eller så kan du bare spinne dem hver for seg, og spinne dem med seg selv, eller med noe annet. Mm. Ja. I hvert fall, du har mange muligheter. Og så lå jo kortet til han ut i her også. Bjørn selv fantastisk garn, han selv handfarget garn, han selv handfarget fiber, og massevis av stash. Små ting, han selv da brikke til brikkevev, han har grinn til grinnvev. Sånne nøsteholdere som du har rundt handleddet, og du han har så mye rart at den butikken hans er vel verdt å sjekke ut og stikke innom, for han har så mye spennende. Skal jeg legge bort den der, for han har ikke den knytte mer. Vi hadde lodd trekning og sånn der også, og da vant jeg den her, se den fargen da. Ah, altså den er helt fantastisk, den heter Mojito, og er merino, og så det er mintfiber og tusasilk. Så det her er jo så mykt og deilig, og den fargen, jeg gleder meg så til å spinne opp det. Det blir så gøy. Vi kan jo da bare gå over litt sånn til spinning med det samme, egentlig. For da kan jeg flytte litt unna. Skal dere se? Nei. Jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det her med det. Ja. Så siden sist så har jeg jo da forbundet en del. Det her har jeg for eksempel da spunnet opp, det var noe som jeg vant eller kjøpte det hos Ulvei når jeg var i Larvik. Det er i hvert fall da fra Ulvei, så er det tussasilke, bambus og merino. Så er det 250 grams hespe. I sånn, den ser veldig blå ut
på kamera, i hvert fall nå. Den er litt mer sånn sjøgrønn, litt sånn mørke turkis, faktisk en veldig fin farge. Altså det er litt glitter, hva var det det? Eller, nei, det var det ikke, men det er jo da silke i den, så den skinner litt og sånt. Jeg tror jeg har litt glitter i. Jeg tror jeg, når jeg har spunnet det opp, så har jeg, eller når jeg tvinner det etterpå, så har jeg tvinnet det med en sånn, med en tråd med litt sånn glitter i. Ja. Så i hvert fall spunnet opp det. Så vi får luktene her med her igjen på, et, på en ok måte. Ja, så spant jeg opp den den angoraen til den lua har jeg jo da spunnet opp, og så har jeg jo, så kjøpte jeg når jeg var på Follospin, så kjøpte jeg to av denne her, av han Bjørn, det synes jeg var så fin. Det er jo da litt sånn oliven, grønn, gul farge, altså det er litt lilla. Jeg synes det er veldig sånn høstfarget. og så, ja, så jeg kjøpte to av den her, så kjøpte jeg jo, jeg kjøpte selvfølgelig mer med, så jeg skal ikke vise alt. Men jeg kjøpte to av den her, så jeg spunnet den ene opp, så jeg skal vise den. Og så har jeg fått av en venninne, så har jeg fått svensk finull. Av svensk finulls får. Før jeg ble kjent med henne her, så visste jeg ikke engang at svenskene hadde en egen sauerase som lagde finull. Det er det mykeste myke, altså det er som merino. Jeg tror faktisk mykere også. Helt herlig. Så den, ja, er så fin. Så jeg har da spunnet opp en del av den, og så har jeg spunnet opp en del av den. Så her har jeg da en sånn nøste med en finullsfåre. Finull, ikke finullsfåre, jeg har ikke fåre på. Finulla. Og så blir den lettet per han gjør sånn her, så da er det litt sånn gult og masse oliven, så er det en del lilla. Og når jeg da, så er to av denne her, så når jeg da holder dem toene, jeg må prate sånn, når jeg holder dem toene sammen, og tvinner dem i lag, så får jeg det garnet her. Så du ser at det er gult i det, og litt lilla i det brune, så det blir en veldig mørk farge. Men også veldig høstlig. Og med dem, at det lilla og gul-grønne greiene skinner gjennom, så er det jo fortsatt farger i det. Så, ja. Så det her er da i hvert fall det som jeg holder på med. Nå holder jeg på å tvinne opp det jeg har spunnet der. Da kan jeg vise hva jeg holder på med nå da. For det var jo litt av den, eller det sabbindingen jeg gjør nå, det er det jeg holder på med på den ene rocken min, da, min Joy 2. Polonesen akkurat nå har ingenting på seg, for jeg er jo ferdig da med den rosa. Så da kan jeg faktisk vise det. Den ligger i den her. Så det her er da fiber som jeg kjøpte fra Bjørn i Stulenstørig, når vi var på Follospin. Som er forskjellige rosa nyanser. Spinninga er veldig bra, men når jeg skulle tvinne det, for jeg har jo ikke tvunnet på polonesen før. Så da prøvde jeg å gjøre det på en sånn jumbo-ving, og det var ikke helt enkelt. Jeg må nok bli litt bedre kjent med den rocken og sånn først. Men det er garn, og jeg kan bruke det. Så da
Rosa skulle være med i Rosa sa samestreken, har ikke fått lagt inn, men det er nå så. Så holder jeg det sammen med et nøste Rosa Kidsilk fra Viking. Og så ønsker datteren seg en hals som heter Mila, Mila hals. Så her er da fronten, kanskje den er finere hvis jeg faktisk viser fronten, som er da, og så du som veldig store fargeforskjeller når jeg ser i kamera mellom topp og bånd, men ja. Sånn er det jo gjerne når det er hjemmespunne garn. Så da er det litt sånn ribb, og så er det en sånn falsk flette på den ene siden, så det er stor flette, to små falske, litt ribb, stor falsk flette til, så det skal da være bare sånn. Den blir jo veldig stor, det blir jo nesten samme vest av denne her. Så det her er da fronten. Og så har jeg lagt opp til bakdelen, men her lager jeg bare vanlig ribb. Jeg har ikke tenkt til å sitte med flette greier for noe som er på baksiden. Ja. Så det skal da bli til datteren. Hun ønsket seg rosa hals. Hun fikk jo rosa lue i fjor til rosa samestrikken i hans bunnegarn. Så nå får hun da matchende hals. Mile hals. Skal vi se. Skrevet hvem som designet den da. Skal vi se. Nå hadde 1908 lukt seg også selvfølgelig. Designet av... Nei, det hadde jeg ikke skrevet. Jo, Turi Stapnes har da designet Mila hals. Som du finner i et sånn vikingemagasin halser. Husker jeg ikke nummeret da, men ja. Hvis dere ikke vil ha det, så får dere heller... Så bør dere altså sende meg en melding eller kommentere under videoen, og så kan dere få hvilket katalognummer det mønstret var i. Så det var prosjekt 1 som har det på pinnene og, akkurat nå. Så. Så må jeg jo ha sånn sosial stederik. Og noe å ha i bilen, så da har jeg lagt opp til et par sokker. Jeg har strikket nesten en sokk ferdig. Dette jeg begynner da i tå, så strikker jeg, så er det sånn ribbe foran, så det er glatt bakpå, så strikker jeg inn en tråd, og så strikker jeg da opp igjen og legger den etterpå, eller ja. Så skal jeg nå da løfte opp. Jeg har puttet en pinne inni for å vise en venn av meg hvordan jeg lager etterpå hel. Så da trær jeg en pinne under tråden og en pinne i over tråden. Så tar jeg bort tråden. Så strikker jeg helen etterpå. Da strikker jeg noen omganger rundt først. Og så begynner jeg å felle bare på hver side. Så da har jeg strikket nesten en, og så har jeg lagt opp til nummer to. Jeg er veldig pusatte og deilig, og så lurer jeg på om jeg skal ha oransje, faktisk. For det tror jeg hadde kunnet blitt kjempekult. Litt sånn friske, fine sokker. Det her garnet her da, det er i hvert fall Labbetus fra Euroris. Det anbefales virkelig, det er... mykt, men samtidig varmt. Altså, det heter da Labbetus for sterke raggegarn. Holdt sammen med en sånn sitrongul kidsilk fra vikinggarn. Så det er liksom det som jeg har med meg, litt sånn sosialt rykk eller i bil. Men så måtte jeg liksom stoppe opp liksom, fordi at jeg skal jo vise
Men jeg vet kanskje at jeg til og med skal lage en video, for nå har jeg måttet vise og forklart flere hvordan jeg lager sånn etterpå her. Så jeg bør nok få vingeren ut og faktisk få lage en video. Da kan jeg bare sende linken til det. Så det er sokk nummer to. Helt enkle sokker ifra tåa og opp. Med etterpå her. Jobber jeg litt på. Den begynte vel. Det tror jeg skal gi en gave. Eller i hvert fall en del av en, av en altså julegave da. Så den tror jeg ikke jeg etter meg. Eller noen av oss her i huset. Så strikker jeg litt på han sønnen som ikke ville ha den lua. Han sa, men jeg ville veldig gjerne ha en ha et skjerf i blå, altså den samme blå fargen som han liksom da har fikk da både genser og lue i jord, som er litt sånn kobolt blå. Han vil ikke ha sånn svært prangende. Han vil egentlig bare ha sånn lite som om han kunne nyte, liksom. Ja. Ha det sånn lett, ja, sånn litt mindre, et tynt. Og da tenkte jeg med en gang at et Sophie-skarf, bare litt større, litt sånn blanding ut av et skarf og et skjål. Altså blanding mellom skjerf og sjal. Det burde jo være bra da. Så hadde jeg faktisk ifra jeg var på et marked, eller nei, faktisk, det garnet her kjøpte jeg når jeg var i Trondheim, så kjøpte jeg på Unikt Garn Oslo Ull. Som er jo da, det er jo belønningen mellom ull og silke. I denne fargen her som heter kobolt. Den fargen her, det er sønnen min sin favorittfarge. Så da, når jeg skal være sosial eller se på TV-en og ikke må følge noe særlig med, så har jeg da lagt opp til det. Det er en blanding mellom et skjerf og et sjal. Eller Sophie, skjerf og sjal. Da starter du da i den ene enden, så øker du på den ene siden så ofte. Så jeg bare økte helt ned til der. Og så veide jeg liksom da hvor mye garn som hadde gått her, og det var ca. 15 gram, eller egentlig var det 13, så noterte jeg meg liksom da så 15 gram, så strikket jeg bare bortover, så jeg begynte å felle når jeg hadde ca. 15 gram garn igjen, så nå holder jeg på å felle innover igjen. Så da blir det jo et lite skjerf, men ikke sånn her kjempedigert som han da, men at han likevel får den her da under jakka, for det var liksom det han ville. Så og han ser ikke på de her videoene her, så det går helt. Det her er forresten da på to av de her maskestopperne som jeg kjøpte av han Terje når jeg var på podcast rappet. To så bøkelser passer veldig bra til oktober og halloween. Så ja, da jobber jeg med det. Og det går jo så fort, og det er jo så lett, og så er det egentlig ganske morsomt. Det er så rart at det er bare rille, det er bare rett maske hele tiden. Noe som er rett maske hele tiden, at det faktisk er morsomt samtidig, det er jo veldig merkelig. Normalt sett så hadde jeg syntes at det hadde vært kjedelig. Men jeg tror kanskje det er fordi at jeg ser at det vokser og sånne ting, og da er det morsommere. Også når jeg er i bilen, eller ser på TV, eller skal være sosial. Like noen som de sokkene. Men så er det da den hovedprosjektet mitt nå, har jeg i en pose fra Bjørn i Stulens Derik, som også kjøpte på det Follospin, ja, på Follospin. Så det står da, I don't take orders, I barely take suggestions. Så det betyr da at jeg tar ikke imot ordre, det er så vidt at jeg tar imot forslag. Og den synes jeg bare passer meg så godt, så det måtte jeg ha. I den så ligger jo da det som skal bli julegave til datteren min. Hun fikk en smule genser
til bursdagen sin. Og hun var så fornøyd med den at hun sa med en gang at den ville hun ha i flere farger. Så da har jeg hentet eller kjøpt da rosa og begynt på den. Så det her er da bolen. For den observange ser jo at her er noe stipe her, men her falt det litt ut av mønstret. Men her står navnet mitt, det er laget av mamma. Så det får bare være. Jeg har ikke lyst til å rekke opp igjen, så er det ikke så veldig synlig når jeg regner med når jeg vasker den og får sånn, så går det seg til. Og så er det liksom alt pakka, så den blir litt sånn tøyd. Og jeg tror at ikke det er så synlig når jeg er ferdig med den og får vaske og ga den opp og sånt og lukka. Hele genseren er jo da struktur, den strukturen her, som består av tre rett og en vrang. Og neste rad er da en vrang og tre rett. Bare at de går, liksom ligger på en måte opp på hverandre. Så det er et veldig lett mønster. Du kommer lett inn i det, husker, altså memorerer det fort. Men det tar jo likevel tid, og så må man jo være litt fokusert da, allikevel. Gensen blir veldig fin, det garnet her, hater jeg. Så det er helt forferdelig. Nå må jeg nok pause den, for nå skal den der ringe 12 ganger. Sånn, da har den kjimset ferdig, og jeg fikk meg litt under vann. Garnet er viking alpaka Paris, og det her er strikket da på pinne nummer 6, så det er ganske tjukke pinner. Man skal tro at det gikk fort, og på en måte så går det jo fort. Samtidig så er det garnet er så slappt, og så dødt, og så det er bare slappt. Altså, utrolig mykt. Det er det, og den er ganske varm. Men det garnet røyte også noe så helt forferdelig, så det sitter jo fast i. Jeg kan for eksempel jeg har en svart buksa. Den hadde jeg på meg en kveld når jeg satte strikket på den. Det var dumt. For den var dekt i sånne fine hår. Så ja, det blir ikke favorittgarn her. Og jeg sa vel det når jeg lagde den andre genseren også, at det skulle jeg egentlig ikke gjøre igjen da. Men så kom jo datteren og ønsket seg, og da får hun jo. Når hun faktisk da vil ha noe jentemestrikka, så synes jeg det er så artig at da får hun jo. Og hun bruker det, så da får jeg bare pine meg gjennom det, og så får jeg bare nyte at det vekser jo. Så ja. Men her går det da altså veldig mye tid til. Men så kan jeg jo ikke jobbe på det når hun er hjemme. Og det er litt derfor for at jeg har de her andre mindre prosjektene også, fordi jeg må jo ha noe å jobbe med når at vi sitter i sofaen og så ser da på farmen eller andre ting. For da kan jeg ikke helt jobbe på grensene hennes. Så. Og det er nok også en av grunnene til at jeg synes at det egentlig går litt sakte. Det er det at jeg har ikke så veldig mye strikket tid løpet av dagen til med den her. Fordi at man gjør jo andre ting. Altså jeg skal jo da både handle og lage middag og vaske og ja, gjøre litt av sånne ting. Så på dagtid så har jeg jo litt mindre strikketid. Det er jo liksom sånn på, altså enten om morgenen eller på ettermiddag og kveld, at jeg har strikketid. Og ettermiddag og kveld, da er jo hun her, og da kan jeg jo ikke jobbe med den hvis ikke jeg gjemmer meg på soverommet da. Men det, ja. Så da er det bra at det fortsatt er nesten 2 måneder igjen til jul. Så da har jeg jo tida til den andre genseren gjorde jeg ferdig i løpet av 14 dager.
Men så er det her med genser nummer 2, som ikke er like morsom å lage, i hvert fall ikke så kort tid etter en annen. Men. Ja, da har jeg vist alle prosjektene som jeg holder på med å strikke. Men så holder jeg jo på med litt væving, har vi litt kasser jeg må hente. Litt væving. Brikkevev er jo overraskende morsomt. Og så hadde jeg så et mønster som hvor du bare vrei brikken. Altså, brikkevev er sånn at du trær trådene igjennom brikken, og så er det det som liksom danner mønstret. Og så berir du alle brikken en gang, og så gjør du et innskjærslag. Og for hver gang du berir, så er det en del, en ny del av mønstret. Så bygger du sakte men sikkert med å berir og et innskjærslag. Du berir og et innskjærslag. Så litt etter litt, så vekster det, og så berir det etter bånden eller belt, eller ja, det danner mønster. Og så så jeg et mønster med hvor du bare berir forover hele tiden. Det resulterer i at du får en veldig stor krøll eller vase da, i den ene, eller egentlig i begge endene. Fordi at tråden vil jo snurre seg inn i hverandre. Og så hadde jeg lyst til å teste ut hvordan beleide egentlig bra. Så vet du, det burde gå bra hvis du vever litt kortere bånd. Så da tenkte jeg at jeg vever hårbånd. Så den her har jeg da vevet. Det er da bomullsgarn, og så i renninga så er det fargeskiftet, nesten her rosa. Så det er egentlig bare tre farger. Det er hvit, grønn og den rosa som faktisk da skifter farge. Som jeg synes er kjempesøt, så da har jeg laget meg hårbånd, så jeg kan ha den til det, eller jeg kan ja, egentlig bruke den til nøkkelbånd, eller ja, hva man jo egentlig vil. Litt morsomt, eller egentlig veldig morsomt, siden at denne skiftet farge, så vil jeg jo se liksom hvordan det vokser og sånne ting. Så når at jeg bare satte meg ned, så gikk det egentlig ganske fort. Og så har jeg også lært det at mønster som bare vrir forover, skal jeg ikke ha, for det er et himla liv å nøste opp det. Ja. Så i hvert fall da har jeg vevd et lite bånd på brikkevev. Ja. Og også for å øve meg på å veve bånd, fordi jeg skal vise at jeg har lagt opp til noen helt spesielle bånd. Tegnere. Men i hvert fall da, den lille hårbandet. Så var vi innom Fretex i Moss, og der lå det forskjellige typer av garn da, også en del restegarn. Så lå det to hele nøster med et garn som jeg ikke har sett før, som var som fargeskiftende, som da het King Reol. King Reol. Skal vi se. Vi har den liggende sin her da. Skal vi se den. Så jeg måtte jo da kjøpe det her og redde det nøstet. King Cole Riot Chunky heter garnet. Det er jo da akrylgarn, men det er skiftet farge. Og når det var to hele nøstet, så tenkte jeg at jeg må liksom da redde det. Og så jeg får sikkert brukt det til noe. Og det gjorde jeg jo, så jeg satte opp da i veven min, jeg skal vise dere veven etterpå også, en renning da med det ene nøstet, og så, eller brukte jeg vel da en og et halv nøstet i renninga, og så det andre halvet, innskjærslagstråd. Det kan godt være at de ordene jeg bruker er feil. Har ikke gått på noen vevekurser eller sånne ting, så det har lært det liksom, ja, gjennom nettet og YouTube og veldig mye engelske videoer. Så hvis jeg bruker ord feil, så må dere gjerne rette meg, så
sånn at jeg faktisk lærer dem dette norske ordene da. Ja, så jeg hadde også lyst til å prøve å finne ut hvordan man regner ut antallet meter og lengde og sånne ting, liksom sånn at jeg faktisk vet hvor lang ting blir. Altså hvis at jeg har, la oss si da, sånn som her, to nøstegarn, hvor lang renningen kan jeg lage, og hvor mye må jeg spare til innskjærlaget for å lage ja, forskjellige ting. Ja, i hvert fall da, så testet jeg ut, så jeg har da vevd et langt skjerf. Som dere ser her, det garnet her, skifter jo farge alle veier. Åh, her var jeg smart, jeg har lagt banderolene med Riot ifra King Cole. Riot Chunky. Ja. Frynse på den ene siden, fordi at der var jo ja, der renninga, der jeg tok det ned. Og så, skal vi se. Vi drar den her opp. Så her da kommer den. Og så da hele skjerfet her. Dun. Det kjempelangt. Og så slutter den her nede. Ja. Så det så har jeg skrevet opp hvor langt det ble. Ja, det er 2,5 meter. Så det er jo i hvert fall da langt nok som skjerf. Men så er det jo akryl, og det er jeg egentlig veldig glad i. Og jeg synes ikke det er spesielt varmt om vinteren heller, fordi det er egentlig bare plastikk. Så jeg kan ikke gi det her bort heller. Og jeg blir jo aldri å gå med denne her. Så jeg tenker, kanskje at det da faktisk blir en duk. eller en løper. Så vi får se. Den er jo såpass lang at den kan jo fint være en boløper. Og til det funker den jo helt utmerket, fordi at da kan jeg vaske det her rett i maskinen, altså siden at det er akrylgarn, så er det jo lett å vaske. Så da så jeg heller vel for at det ender opp som en løper. Så ja. Lærte kjempemasse gjennom denne her da. Nå får jeg jo ikke til å rulle det opp igjen sånn som det var. Det må jeg bare gjøre etterpå. Legge den der. Så vevde jeg. Jeg hadde lyst til å teste ut som der. Det heter Hans Tooth Mønster på engelsk. Jeg vet ikke hun er på mønster. På norsk her flyr det litt sånn fluffy over alt. Og fluffy nesen og øynene. Ja, Hans Tooth vever med to farger, med en farge fra hver side, så bytter du liksom sånn at de liksom krysser seg og sånn. Lager et veldig fint mønster. Og ja, så hadde jeg lyst til å teste ut det med hvitt og grønn. Så det her er da hundetannmønster. Heter i hvert fall på engelsk, jeg vet ikke norske ordet. Så da vevde jeg med en duk i bomullsgarn. Det garnet det er ifra Hobby. Her er det bare sånn vevd kant oppe. Så vevd den nedover. Og så har jeg en sånn liten avskjærutning her. Nå er den ikke lik oppe og nede. Men det gjør ikke meg noe. Og så men igjen, så jeg er jo i lærefasen og har jo da ikke vevd noe som helst før. Så, men nå har jeg da begynt. Så det her var veldig gøy. Bomullet er Rainbow Cotton fra Hobby. Har massevis av det. Ligger fra tiden hvor jeg hekler masse amigurumier. Så har jeg masse bomullsgarn liggende. Og det fungerer utmerket til sånn som duker og vasketue. Hvis man holder med dobbelt og sånn, kanskje så gryteklut da, hva det heter. Ja, så er det det. Og så
satte jeg opp en renning for å prøve ut litt flere farger. Først så hadde jeg liksom da bare en farge også, og den der duken her da med to. Så tenkte jeg, vil jeg prøve med tre farger. Så da satte jeg opp en renning og vevde dem her. Har klippet dem ned etterpå, sydde dem inn til kantene her, som er ikke fin. Til vaskekluter, eller at det er bare håndduker til å tørke hendene etter man har vasket hendene på badet. Så er det da tre av denne her. Vevde en langen. Og så klippte jeg det etterpå opp da. Og så er det sydd. Og sying er jeg heller ikke god på. Men det ene er en slags type kant brettet innover. Ja. Det var ikke bare. Tynn bomullskant. Og da så tror jeg nok at jeg hadde for store hold i vevskeia. For det er veldig luftig. Du kan jo se gjennom det. Så jeg brukte nok for tynt bomullskant. Men i hvert fall da, så er det tre sånne. Og den funker jo veldig, eller helt utmerket, som vaskeluta. Så jeg tror det er det det blir. Så siden at dette da var veldig, veldig tynn, sånn at jeg kunne se gjennom det, så tenkte jeg at jeg må da kjøpe en annen skje som da har litt mindre mellomrom, sånn at jeg da kan få flere tråder per centimeter. Så da kjøpte jeg meg fra Sebinville i vevskjei, som da har 50 sånne rille spalter, heter det vel kanskje, i stedet for 30. Så fikk jeg noe tynt heklegarn. Jeg har masser av det. Så tenkte jeg at det hadde vært veldig fint som juleduk. Så da satte jeg opp en renning og har da vevd en juleduk. Den er også litt sånn ferrynse nede. Grønn og hvit. Og jeg synes jo den ble veldig fin. De her tingene har, den her har jeg ikke målt. Men da vi ser, det er jo veldig tynt garn og tynne, ja, så det er jo veldig luftig da. Og når jeg får neglene inn i det, så henger det seg jo litt sånn fast. Så det her var alt før, altså fortsatt for tynt garn. Men da vet jeg i hvert fall det at det tynne hekle garnet, da må du ha enda tettere vevskjei. Eller så kan jeg bare hekle duka, det er jo det garnet er til. Altså akkurat det er den her da. Så kan jeg jo lage andre duker med det tjukkere bomullsgarnet, men jeg vil teste ut og se. For det er gøy å leke og ja, å teste ut faktisk. Jeg lærer så masse av det. Det synes jeg er gøy. Så sa jeg jo at jeg skulle lære veve noen helt spesielle barn. Jeg er jo av sjøsamisk opphav. Så jeg har da bestilt meg, eller jeg har fått hjelp av tanta mi å finne ut hvilken type kofte jeg da skal ha, eller kan ha. Fordi at det er sånn som med bunad, at forskjellige typer kofte tilhører forskjellige steder. Så da var tanta mi på Riddu-festivalen, og så pratet med mange sånne gamle samer, gamle dårlige damer, som da kan det her med kofta og sånt da. Og fant ut da at jeg skal ha, eller kan ha da, en kofta som heter seilandskofta. Fordi oldeforeldrene mine og bestemoren mine er fra Seiland, og har da jord der. Og land, fortsatt som jeg har skjønt. Så da har jeg stilt meg i seilandskofta som jeg skal sy. Så tante mi fant også en som da kunne sy den kofta. De har da gjenskapt den, fordi sjøsamene sine tradisjoner og kultur er litt utskjærlet da. De
samene man kjenner til i dag, det er jo gjerne da det samme fra Kautokeino og Karasjok. De har da vært så heldige å få bevare sin kultur og har sin kofte og sånne ting. Kystsamene leder veldig under hårnorskeninga, og dermed så døde det samiske språket bort ut av, døde jo ut med min bestemor, fordi hverken jeg eller min mor kan noe særlig samisk, noen enkelte ord og sånt, men vi kan ikke føre en hel samtale. Så vi har mistet baroket, og vi har også mistet kulturen. Vi er jo altså vokst opp som norske. Ja, så da har vi mistet alt det. Og det gjelder jo altså kystsamene. Generelt sett har jo mistet alt. Men så er det da heldigvis mennesker som da jobber for å gjenskape og gjenfinne gamle tradisjoner, eller tradisjoner og kulturen som kystsamene hadde. Og da har de da sitter og sammenligner da gamle bilder med fra hvor enn folk er, og har da klart å gjenskape flere av de gamle koftene fra kysten. Og der er jo blant så har de da greid å gjenskape seilandskofta, og det er da den jeg skal ha. Så tanta mi fant jo da ei som da kunne sy denne her, så jeg har snakket med henne. Og så har jeg et håp om at jeg en dag kanskje kan ta veve mitt eget sjal. Kofte har jo gjerne sjal. Nå har ikke seilandsk kofte det, så det er egentlig ikke et must. Det er mer fordi at jeg har lyst til det. Jeg kan jo veve bånd, og da vil jeg veve komagbånd. Komaga er skoene som samene har også, men så har man også skaller, som da er de her pelsskoene med den tuppen på, som fleste partene kjenner. Det er skaller. For å feste skallene på seg, og også så måtte man da bruke bånd for å surre rundt leggen sånn, for å forhindre at det kommer sne ned i skoen. Det kalles skallebånd eller komagbånd, fordi at du surrer på samme måte med bånd på komagene, som er litt en høyere type sko da, eller som er ja, litt mer vanlige sko. Men du måtte bruke bånd for å surre rundt leggen, sånn for å forhindre at det kommer snø ned i skoen. Så det er da komagbånd. Og det har de greid å gjenskape mønster på seg til seilandskofta. Så da har jeg fått det mønstret, og så har jeg kjøpt inn de fargene som det tilhører der da. Og så lagt opp en renning og begynt å veve. Nå er det her en grindvev i ramme. En sample litt loom som jeg kjøpte fra Sebinville. Men da har jeg lagt opp renninga og begynt å veve komagbånd. Eller skallebånd. Som jeg skal ha til min kofta. Kofta mi har jeg, så vil jeg gjerne ha i sånn vinrød eller sånn burgunder, men så ja. Så og den burgunderfargen, det blir liksom, det er liksom den her, den nå så den veldig mørk ut på skjermen. Ja. Men uansett, det her er da båndene som de har greid å gjenskape, eller det mønstret da, som de har gjenskapt til den kofta. Så da har jeg begynt å veve dem selv. Garnet er Fryd vevgarn fra Hillesvåg.
Ja, så ser det jo litt safe ut der, men ja. Yes, i hvert fall, ja, så har jeg begynt. Så det blir morsomt, men så må jeg jo ha to, og så må de jo være lang. Men da har jeg i hvert fall begynt, og så, og det her, det er litt sånn test da, og så får du heller bare være flere senere. Kjempegøy, og så spennende, og så er det veldig morsomt å kunne ta del i sin egen kultur, og finne fram litt til røtten sin. Røttene blir mer og mer viktige for meg etter hvert som tiden da har gått. Og ja, så når jeg da får noen andre til å sy kofta, så er det i hvert fall gøy å kunne ha noe av delene som jeg har laget selv. Og siden ikke jeg kan sy, så kan jeg ikke sy kofta, men jeg kan være barn. Ja. Nå ble det mye tjattring her allikevel, det var ikke helt meningen. Men da har jeg ikke mer. Nå sitter jeg og ser rundt meg. Jeg har vist og pratet om det som jeg skulle prate om. Både litt spinning, masse rykking og litt veving. Så skal jeg prøve å få ut hvert fall. Altså jeg har et mål om greie en episode i måneden, og det burde jeg få til. Men jeg kan jo da ikke love noe. Men hvis dere abonnerer på kanalen min, trykk abonner. Dere behøver bare en Google-konto. Det oppretter dere med hvilken som helst e-post. Koster ingenting. Dere kan opprette en Google-konto. Så kan dere da abonnere på kanalen min på YouTube. Da får dere varsel hvertfall når jeg poster videoene. Siden, og det kan være lurt siden at de kommer liksom hipsom opp. Ja. Så. Da er jeg vel ferdig. Da håper jeg at dere alle sammen får en flott november, så håper jeg at vi ses igjen før jul. Ha det!